På den snøkledde tundra er nordlysets magi gjemt i surprise eggs fra Lumo Stars. En hel samling av søte kosedyr. Hvem finner du inni? Å, så søt! Du kan ta med Lumo Stars overalt. Mange nordiske venner du kan samle på. Du kan laste ned appen og spille morsomme spill og lære fakta om dyrene. Opplev nordlysets magi med Lumo Stars Surprise Eggs fra Taktik. Se dem i butikkene nå.